Ja. Først så tenkte jeg at vi skulle ha litt oppvarming i dag. Stiv heks, kjenner dere til det? Ja. En! Kom igjen, Dina og Helene! Sånn. Striker du fingeren. Når den armen går ned, så går den andre fram og slår. Ok, skal vi prøve? Skal vi se om Gjøran får det til? På meg. Skal slå tilbake på han som kaster opp. Bra. Kjempebra. Bra. Står her på hver side, server. Det blir altså du som er helt bak der. Du kan gå fram da, hvis du skal serve. Hvem da, Gjøran? Ja, hun bakhysten her. Hun er litt nye. Sånn, nå starter vi. Vi er det helst. Du kan gå litt nærmere og serve da. Ah, supersørv! Herlig! Bra serv! Bra! Så er det viktig at det er den som skal ta den roper. Ja, jeg har den! Så det ikke er noe tvil. Det var ut! Da er det den som skal serve. Nå må vi rullere en gang. Hvor går ikke løpet til den? Ja, kom igjen! Kom da! Ja! Ja! Bra, inn! Rullering! Ja, det er godt. Da har han en annen server da, så bare bytte en annen server. Ja. Jeg tror det er svart. Nå er det hyggelig! Hei, kom igjen! Her! Her, Vicky! Ja, så kan du ta den hit også. Oh!